Hei, vi har ny gjest i studio hos deg. Yes! Og det er min mote, Silje! Hei! Er du glad for at The Voice er på radio? Selvfølgelig! Det er det hotteste, ikke sant? Det er selvfølgelig det hotteste. Og hva er det hotteste man skal ha på seg? Farger. Masse farger på julebordet.